Som vi ser så ikke dette et noe vanlig turnprogram, men det litt mer kreativt. Mer et oppvisningsprogram. Ja, det ikke første gang Catalina har hatt en oppvisning, så hun vet hva hun driver med. Som vi ser så hun en veldig elegant turner, som også vet å uttrykke noe når hun turner. Ja. Var i bomfinale i OL. Gjorde en miss der, men det var altså en av de 8 beste kvinnelige utøverne I dette apparatet I verden. Ja, nydelig artistisk øvelse av Catalina.